På apoteket har vi også opplevd overgangen fra papirresept til e-resept som veldig positiv, både blant ansatte og kunder. E-resept gir bedre oversikt og minsker faren for feilekspederinger. Det er også blitt mindre forsøk på reseptforfalsninger etter vi har innført e-resept. Reseptekspederingen er blitt enklere og mer effektiv, og det er merkbart mindre papir å håndtere. Når en skal starte opp med e-resept på apoteket, så er det viktig at alle ansatte får god informasjon og opplæring i forkant. For når det er gjort, er det bare å glede seg til å komme i gang.